Therese feiret ektemannen Eriks jobbprosjekt I går. Men feiringen endte I en ekteskapelig krangel foran alle gjestene. Jeg sa jo så mye stygt til Erik, så jeg redd for at han kanskje sint på meg. Men det, også I forhold til det jeg sa, så mente jeg jo faktisk det jeg sa. Men nå jeg tilbake her da, på klinikken for å prøve en homeopat. Altså, jeg har så vondt over, altså. Therese? Hei! Anniken, hei! Det må jo ha vært flere år siden sist. Hei. Går det bra med deg, eller? Ja, det går absolutt ikke dårlig, nei. Men hva med deg? Du har begynt å jobbe her, jeg. Ja, jeg trengte jo en inntekt etter at Dennis og jeg gikk fra hverandre. Uff, for meg. Nei, det faktisk det beste som kunne ha hendt meg, dette her. Ja, jeg trodde jeg var lykkelig I ekteskapet med Dennis, men når jeg tenker etter, så gikk jeg jo alltid rundt alene I det store, flotte huset. Jeg hadde alt jeg trengte og sånn, men jeg innser jo nå at jeg var dypt ulykkelig. Så veien til lykke for meg, det å gjøre noe sånn som dette her. Å være sammen med mennesker som verdsetter meg, det var viktig. Tusen takk, jenta mi. Vær så god. Var du litt tørr I munnen? Ja. Hva du heter, da? Leif. Jeg heter Therese. Du et godt menneske, Therese. Syns du? Jeg skal faktisk være med å starte et eldresenter I Trondheim over nyttår. Så hvis du vil, så kan jeg ordne sånn at du kan kanskje jobbe der, eller? Jo, men altså, det blir nok vanskelig, ja. Det, altså, I forhold til Erik og jobb og sånn, men ellers takk. Erik, han reiser av overalt. Det blir jo samme for han når man flyr til New York fra Oslo eller fra Trondheim. Hvis Erik elsker deg, så går han med på det der. Mm-hmm.